Svimer. Du har to mål mot Frøyland. Og der var det 1-0 til Viking. Det betyr ikke hjemme som kan like. Biter ut til Slakko Trippic. De kommer kjapt nå, sånn som det, så sliter hinna litt. Og der er det 3-0. Det var et flott mål, og det var Samuel Fridtjofsson som... Du skyter, og den er i bort! Der er det! Levenes og Haugsvold. Gjennomvis 17-18 år. Kube, og det er en lite ball til Fridtjofsson. Nå kommer seg forbi og skyter, og der er det 1-0. Der er det 1-0 til det. Tjuke utfordrer Jonsson. Klarer likevel å bryte skuddet, så er det Fridtjofsson! Og så er det stolpe, og så er det vinket for scoring! Libo til Vilsvik. Bedre tempo i det Strømsgodset foretar seg. Levin trykker i vei. Det matcher. Vi har sett Viktor Claesson ta et sånt steg. Kristoffer Olsson. Och ett ytterligare par andra. Priestor Rícha kontra Vestenický. Poď si čerstvý, poď. Tomáš, mohol vystreliť, snažil sa ešte urobiť... Det kommer fra venstre. Indre løperen på høyre side kommer seg inn i 6-meter-feltet. Dette tilfellet løper da. Som har vært så ofte før. Så motsatt.
laget. Håvet tar i luften, Sandnes Ulf. Eriksen mister ballen. Håvet vinner det. Frid Jonsson. Prøver seg med skudd da. Stabæk, nå kan Vålinga kjøre. Frid Jonsson har med seg Dønnum. Bruker... Jonsson får med seg den. Har med seg Semi. Og så det... Porwało ten bilans bramkowy, bo najpierw fatalny błąd Jarsztajna ze strony Norwegów, który odbył bardzo lekki strzał Bjarnasona, a później ta kiszka w polu karnym. Sånn, to mål skårende Viking. Yeah.
Ciplak. Nepresnosť na Fabriho, ktorý sa navyše aj pošmykol. Teraz pozor na Gudmundsona, Så spilles Trippic gjennom. Har med ting, sier Thor Hansen. Spiller Sviking, men fikk ikke noen kontrakt der, men han har altså samme surf i første divisjon. Fyr ball frem til Trippic. Neste ballen. Smeller til litt, perleggeren! Ja, skyter det Fridtjofsson, og det et godt skudd også. Fridtjofsson skyter. Åh, så klipper Egeland der. Svo erum vinnur hann bara jafnáðum aftur, Samuel Kári með skotið, Samuel, frábært skot,